For det bor så mye lykkelig i dere som egentlig tar til dette. Jeg synes ikke vi skal gi opp. Vi må begynne å gå på farta litt her også. For det er, men det er jo bra, men det kreves jo riktig ridning. Og det ser man jo på mange, at det går ikke alldeles helt av seg selv.